Ja, hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg gjøre? Dra i spaken! Dra i spaken! Hvor er dere henne? Slutt! Now, Mandus. Set them free. Set them all free. Hvordan? Hva? Jeg skjønner ikke hva jeg skal gjøre. Hva faen? Shit. Vi gjorde noe feil. I breathe again. I rise. I will rise to bleach the sky and steal the water. I will spin the world wheel and set the future upon the path to redemption. Where are my children? You promised me my children! My time is come, more pig! More pig! Oh shit. Boys. Boys. I'm sorry. I'm there so you go. Sorry. Oi, helvete. Det kan ikke bare ta ut hjertet ditt. Nei, jeg drømte sikkert. Hva faen er det han drømmer for med drit? Tror jeg det var vel litt for mye alkohol. Ja, jeg... Hello? And, emerging, I raised my head to an uncaring sun, and I cursed this world of pain and despair. This civilization built on the ricketed bones of the unfortunate, on the greed and swell of mammon and empire. Cradling a stone egg in my jacket, I kissed my children farewell, and I crawled my way home. De var jo helt mongo. De kunne dra ut hjertet sitt nå. Å, helvete. Ikke, please, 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 ikke drømme meg. Kan jeg få en til? Så kan jeg gjøre en sånn giveaway. Gjør vekk sånn, vet du. Ikke sånn, nei, nei, da kan jeg ikke gjøre en giveaway. Det er for få. Det suger jo litt. Hvor er de? Hvor er mine barn? Nå, hvor er de? Tror du så det, jeg? Jeg knuser det glasset der, sånn at jeg kan dra i det. Sorry. Så bare knuser det her. Ikke det. Ikke det, nei. Åh. Hva er det nå som skjer? Hvorfor skulle jeg... Hvis du er det nå.
Will it hurt them? A cleansing fire always burns, little Mandus, but it purifies and it makes anew. Did it hurt to carve out the fevered flesh? Did it hurt to cut free the gangrenous foot? Ask instead this. Can we save them? When did I say that? That is not me. That is not me! Kan jeg ikke... Kom an, nice. Så grisene er vel her, siden de har mistet deg på veien. Du trenger ikke å mygle helt. Oh shit. Jeg føler en jumpscare. Jumpscare. 3. 2, 1, nå! Jeg vet ikke hva det er en jumpscare da, men det var jo en sånn... Hei! Hva faen gjør jeg her igjen? Ok, dette for en drit. Det var jo ikke verdt å lese da, men... Fos. Jeg var så vidt i han! Oh shit. Get out of here! It's gonna blow! Fuck det nå. Au. Hæ? Kan du ofte den da? Nei. Come on, ikke vær så... Jeg var feige faen. Nå skal du åpne deg opp. Ikke sant? Nei vel. Fokus hodet. Fokus! Hoda! Feil igjen. Den er selvfølgelig låst. Det trenger ikke riste så jævlig. Noen flere sånne... Kan rive av den her. Kan du gå opp nå? Nei, det kan jeg faen ikke. Satan, så mye du skulle riste. Det er jo ikke flere plasser jeg kan... Å, nå kan jeg gå her. Seriøst. Jeg trenger ikke å riste så jævlig. Hell no. Satan. Nei, nå er jeg fucked. Satan. Kan jeg gå opp stigen nå, kanskje? Spring. Åh! Ja da! Kom her! Please. Ok, du kan ikke ta meg nå, altså. Det går ikke. Chill. Jumpscare 3, 2, 1. Bare at vi skal døtte ned igjen. Helvete så riste! Helvete så også. Det er ikke tid til å lese det du skriver. Hvorfor skriver du nå? Skriver mens vi...
helvete då. Vi är ju så gott som... satan! Jävla sen hejs. Detta är de 3, 2, 1. Noll. Noll. Helvete. Hva er det som skjer? Hva er det? Er det krig, eller? Det sprenger jo helt. Helvete. Så det er bare det grisene bare går og dreper alle. Nei, jeg sier det. Hva faen har du gjort? Ja vel. Får jeg i hvert fall chill musikk. Å, hei. Du så meg ikke. Chill. Ja. Hva er de grisene og sånne heavy artillery eller noe sånt? Skikkelig musikk, altså. Det er greit. Det var fint du ville skrive til dere, for vi bryr dere ikke. Sånn. Er det ikke mer artilleri? Shit, det var. Føler frem ut som jeg spiller et krigsspill nå, faen, altså. Hang in hurry. Nas, jeg mener, hva faen holder du på med? Ikke låst, ikke låst. Nice. Hello? Ja! Nei! Det var det. Hva var det?